Ja, hei på deg. Hyggelig å se deg igjen. Nå skal vi ta oss, så skal vi spille sammen den sangen som vi hadde på Q-før vårt, som gikk på bare grepet D. Og grepet D, det har du jo her. Man tar pekefingeren og setter på det andre båndet på G-strengen. Man tar langfingeren og setter på det andre båndet på den lyse eller tynne E-strengen. Og man tar ringfingeren og setter på det tredje båndet på H-strengen. Og så må tommelen være på baksiden av gitarhalsen, så man får klemt til litt grann, sånn at det blir lyd i strengene. Og så spiller man på de fem nederste strengene. Den mørke E-strengen er ikke med på dette grepet. Og nå kommer sangen vår. Første grep er det, tar oss med av sted, åpner opp en spennende sang. Du kan spille lett og synge i duett, øve på gitar dagen lang. Og da ønsker jeg deg lykke til med det grepet.